Atle prøver å lytte bolten inn om og til Etnas Fjell. Nyhånda Brinkna kjører 7, og så er det Brantor. Den har gått av for Brottstein for sent, han helt om en høyre på år. Så er det bare Vindleiten, og så er det Brantor, og så er det 1-0 til Følger! Brantor, Hendriksson, Olsen. For han er oppleggen. Det er Lichtenstein som gjør bolten inn i 9. Og spela så rundt av opp, og så kommer Kalle og lukker vi å komme i midtelen. Færfra lagt av midtelen, så er det Jon Søymen, og så er vi faktisk i ivetallet hvis vi klarer å halte feriene. Jon Søymen hever Kalle, og hvis han driver så til høyre bandet, så skjuter han fra vi, og bare driver vi malet! Han har lagt noen i venstre så igjen, og så er Gittli, han gjør ordre om hva det er, og fjer aller helst fjer han med at han klarer å kaste. Og det er aller helst høyt, og sånn at Ragnar skal rekke, og Hitchum så innkastet, det kommer øye, legg frem, sånn Ragnar for oppfør, skal han vojere, først gjelder vi Jon Søymen, stodder han vojere, så vi leiser, midt fyre, og så er 3-0. Sølve Vatnavær samler det tål. Snyttet han rettere her inne av mine, Sandro og Weiss her, og så kombinasjonsspill til dem rumlige godt, men Jonas Tornes kommer i midten, men han gløyer, og så blødder Leiser ut i høyre, så viser han i batten i fire, nummer 6, det pura Leiser, og han skårer. Og 18-28 minutter av Sætna Hallage, så, og så blødder der pura Leiser inne midt fire, vet ikke akkurat vi skal tusen opp til dommeren og ned at om også at Bruksle av, vi er ferdig inn i togene som dommeren har lagt av treet. Lichtenstein, og så får der spalt. Og så slipper der Jøkken i høyre, så er vi frem, vi er frem i 2 måneder, og så vil det bare til en benk over oppe i nedtaget, og så tog i verre er det altså 3-2. Tog i verre er det altså 3-2. Så. Og så brukte dommeren for seneste fer, og det ble altså Wolfinger som fikk seneste sparsk i disse noen teiter, fikk ikke varsk. Thank you.